Lørdag den 11. april fikk Lundheim Folkehøgskole besøk av NHFU, som ønsket å gi elevene en litt annerledes dag, og gi dem et lite innblikk i hva de jobbet for og med. Litt utover dagen fikk elevene også prøvet seg på rullestol-rugby. Vi fikk også anledning til å snakke med noen talsmenn for NHFU denne dagen. Merker du liksom at det blir forandringer i liksom måten folk ser på funksjonshemmede på? Ja, altså, for det første synes jeg sånn arrangement, det er veldig bra, for da får man interaksjon, altså man tvinger nesten folk til å interagere med hverandre. Og det er veldig viktig, og så tror jeg det er også viktig å få med holdningsendringer, da. Og da er sånne dager som det her veldig bra, for jeg tror folk mister litt de der, for det fordommer er ofte bygget på uvisshet og ikke vite hvordan ting er. Så sånn sett så tror jeg det er med på å bryte ned masse fordommer, og ikke bare fordommer, også spørsmål folk går rundt og lurer på, som de kanskje ikke tør å stille. Eller mener du at det er skoler som er tilrettelagt for funksjonshemmede, bør ha en sånn obligatorisk dag som har et sånt opplegg som dette her? Jeg kunne dra det enda lenger. Jeg synes nesten alle skoler burde ha sånn her, fordi hvis også andre skoler har dager som det her, som ikke er tilrettelagt, så har det kanskje... Så får de kanskje en mer push til å tilrettelegge seg, i hvert fall så mye som de overhovedet kan. Så jeg synes det burde vært en obligatorisk greie på alle skoler. Ja, så Norges Handikapforbund jobber jo for et samfunn for alle, som har plass til alle, uten terskler, som er universelt. Og da er det viktig at vi er på steder som Lundheim, hvor det er, og jeg må si at jeg synes det er veldig bra at man har en kombinasjon, at det ikke går bare mennesker med nedsatt funksjonsevne her, men at det er både mennesker med nedsatt funksjonsevne og mennesker uten nedsatt funksjonsevne. Det tror jeg er en veldig sunn måte å lære på, både for den med nedsatt funksjonsevne og den som ikke har det. Altså mitt hovedbudskap da, er at jeg vil at folk bare skal forstå og ta med seg det at om det er noe du forandrer i denne verden her, så må du forandre det selv. Jeg synes det er så trist at det bare er denne skolen her som på en måte har en blanding, som jeg vet om da, har en blanding. Og det er så trist, fordi når de andre som er funksjonsfriske går ut herifra, så har jo de vært sammen med funksjonshemmede, hørt historier, blitt motivert, og det samme blir jo dere også. Så når de kommer ut i verden, så blir det ikke like vanskelig å se en person som heter å ha CP, eller se en person som er blind. Fordi de vet, kompisen min på folkehøyskolen, han var jo det også, chilleren. Kanskje jeg kan connecte med han her. Og man kan lære så mye av hverandre. Derfor synes jeg det er så trist at det ikke er så mange skoler som er tilrettelagt. Og jeg føler at denne dagen også kan være med på å minske mobbing. Så dette her er absolutt noe som må være obligatorisk på videregående skoler, barneskoler, og spesielt fra da barna, mener jeg. Men jeg er kjempefornøyd, men jeg mener absolutt at dette burde være noe regjeringen bare sier, eller prioriterer, eller bare sier til stemper, signa og sendt.